Hjertelig velkommen til forum i dag. I dag har vi med oss Torkel Åmland, som nå står som tredje kandidat til Stortinget for FRP i Hordaland. Hjertelig velkommen til deg, Torkel. Takk for det. Kjekt å ha deg her i studio. Du har tid til deg i en hektisk valgkamp. Ja, det er full fart nå, så jeg skal rett på et annet møte etterpå her. Men det er jo gøy også da, når du står på, og så vet man at det er noen uker, og så er valget der. Mm. Så nå er det bare å gi alt disse ukene her. Du står jo på tredjeplass. Ved forrige valg så kom FRP inn med to kandidater. Hvordan ser det ut for ditt kandidatur til å få fast plass på Stortinget? Det er spennende. Forrige gang så manglet vi et par hundre stemmer i Hordaland for å få inn det tredje. Og nå ligger vi omtrent der som vi lå sist gang. Så vi har hatt målinger hvor jeg har vært inne. Vi har vært inne med tre. Og så har vi hatt målinger hvor vi har to. Sånn at det blir en kamp om stemmene, og hver stemme kommer til å telle. Så nå, derfor er det bare å stå på nå for å forsøke å vippe inn det siste, sånn at vi får muligheten til å få en fast plass. Spennende. Ja, i løpet av den regjeringstiden som har vært nå, så har du hatt ganske tett samarbeid og vært inn på regjeringen. Du har vært statssekretær for to ulike ministre. Først var du for Robert Eriksson, og så har du vært for Sylvi Listhaug. Til vanlig så jobber du på Danielsen som historielærer og lektor. Og hvordan har det vært å få litt kontakt med storpolitikken? Det har vært utrolig spennende. De to årene jeg var med Robert Eriksson, da var alt nytt. Og det er litt sjokk å komme inn i hvordan alt dette fungerer, for det er rett inn i alt som skal med statsbudsjett og lovgivning og meldinger og Stortinget og alt dette her. Så det er svært maskineri, men etter hvert som du finner ut av det, og finner ut hvordan ting er prosess, så er det utrolig spennende å jobbe med. Så det å få jobbe med Robert Eriksson var veldig spennende. Vi jobbet mye med NAV, vi hadde masse stortingsmeldinger og proposisjoner. Vi endret på masse av systemene. Vi fikk innført aktivitetsplikt for sosialhjelpmottakere. Og masse ting som er satt ut i livet i dag. Så det var en veldig spennende periode. Mm. Og så fikk du prøve deg med Sylvi Listhaug, som jo har vært en veldig populær kandidat. For mange nå, hun har vist seg som en god minister og vært stødig og sterk og flink. Hvordan har det vært å jobbe tett med henne? Det har også vært veldig spennende. Det var jo med utgangspunkt i at en av hennes statssekretærer skulle ut i permisjon et halvt år, og da trengte hun en vikar. Og da fikk jeg spørsmål om det, så det har jeg vært nå i vår. Og det å få jobbe med Sylvi Listhaug, det har også vært utrolig spennende. Hun er jo en veldig dyktig statsråd. Hun styrer politikken på det området. Det er utrolig viktig i den situasjonen vi er i nå. Det er kanskje et av de viktigste områdene. Etter den bølgen vi fikk med flyktninger i 2015, så har det vært helt nødvendig å få kontroll, å få stramme inn, og sørge for at de som blir her, er de som faktisk trenger opphold og beskyttelse, og ikke de som kommer av andre grunner. Og i Norge så er det jo litt sånn at man prøver å fremstille Sylvi Listhaug som en nesten sånn kynisk menneske, som bare skal kjøre stramt. Men jeg fikk jo anledning til å møte i EUs ministerråd flere ganger, for Norge. Og det interessante er jo at folk kommer bort og sier at hva er det dere gjør i Norge? For dere lykkes faktisk. Vi gjør faktisk det som man ikke klarer å få til ute i Europa. Og derfor så kommer man også fra mange europeiske land til Norge for å se hva vi gjør i innvandrings- og flyktningpolitikken. For det er helt nødvendig at vi har kontroll. Kontroll på grensene, kontroll med hvem som er i landet, kontroll med hvem som får opphold, og også en effektiv returpolitikk av de som ikke skal være i landet. Så bare i denne regjeringsperioden her, så er det jo da returnert 10.000 personer som altså har en straffedom på seg. Og det kan man jo tenke seg hva det faktisk gjør for landet, at man har 10.000 færre personer som er straffedømte i landet enn det vi ellers ville hatt. Så det er en utrolig viktig del av det. Så Sylvi Listhaug har gjort en kjempejobb, og vi er jo også veldig opptatt av at hun får fortsette. For det er jo ikke sånn nå er problemet løst, og nå kan vi bare slippe opp igjen. Vi ser hva som skjer i Italia. Og dette kommer til å være en stor utfordring for Europa i mange tiår fremover. Og det er veldig nødvendig å holde en stram politikk. Og jeg glemmer jo ikke, jeg var i en debatt om dette i går, og blant annet med SV. Jeg glemmer jo ikke når Audun Lysbakken stod frem og løftet frem Sverige som et sånt forbilledlig eksempel på innvandringspolitikk. Er det et sted vi har sett en katastrofal politikk, så er det vel i Sverige, hvor man åpnet alle dørene, fikk inn 160.000 og ikke hadde kontroll i det hele tatt. Og i dag så sier altså det svenske politiet at de har 60 områder i storbyene
hvor de ikke har kontroll, hvor det er gjenger, hvor det er kriminalitet, hvor det er vold som man ikke har kontroll på, og som selvfølgelig fører til store problemer for befolkningen. Sånn skal ikke vi ha det i Norge, og derfor er vi nødt til å ha kontroll på både på innvandringen og en god integreringspolitikk. Ja, for vi har jo sett en eskalering i terror i det siste. Tidligere så hørte vi bare om det som skjedde nede i Israel og den uroen der, og det ble snakk om en voldsspiral. Men nå ser vi at akkurat de samme terrorangrepene rammer Europa og rammer London og rammer Barcelona og Nice og Berlin og mange flere. Hva tror du det har hatt å si at vi har hatt FAP med i regjeringen til å styre den delen av politikken? Og hva tror du det vil si fremover, og hvilke partier som sitter med hånda på rattet i en sånn situasjon som vi er i nå i Europa? Jeg tror det er veldig viktig, for at du kan ikke i denne situasjonen leve i en drømmeverden. Hvor vi bare skal være snille og godtroende og naive og tro at alle vil oss vel. Sånn er ikke verden rundt oss. Og da er vi nødt til å legge opp til en politikk som faktisk beskytter befolkningen. Og det er en stat og en politikers viktigste oppgave. Det er å beskytte egen befolkning. Og klarer man ikke det, så tar man ikke ansvar for det som man faktisk er valgt å gjøre. Når det gjelder Israel, så synes jeg det er nesten litt interessant. For jeg husker jo på begynnelsen av 2000-tallet, hvor Israel opplevde mye terror, så ble det jo veldig kritisert av mange europeiske land, inklusiv Norge, og den rød-grønne regjeringen sin tid, for tiltakene mot terror. Jeg husker også mange israelske ledere sa, jo, men hvis ikke vi får stoppet det her, så kommer dere til å oppleve det samme senere. Og det er det vi ser nå faktisk. Det er det samme islamske fundamentalisme som Israel har hatt og hatt utfordringer med opp igjennom, som vi nå ser stå bak terroren i Europa. Og så ser man også det at det å ha kontroll på innvandringen, det altså handler om å vite hvem som er i landet. Og at de som er der lovlig og har oversikt over det. Det har vi på en helt annen måte i Norge, fordi at vi har mye lavere innvandring. Vi har en bedre oversikt. Jeg kan ikke si at det aldri kan skje noe i Norge, for det kan det. Det er vanskelig å ha full kontroll over dette. Men det er jo de landene som ikke har hatt kontroll, som nå har store utfordringer, også med sikkerheten. Tyskland for eksempel, Frankrike og disse landene her, som har store innvandrerbefolkning, og som da har mye større utfordringer med å ha oversikt og kontroll på hva som skjer rundt dem. Og dermed så er de også mer sårbare for terror. Du er jo en kristen FAP-kandidat, og nå vet vi da at det er at kristenfolk er litt delt i synet på FAP. Noen er veldig positive og støtter opp om, og mange stemmer på FAP. Også er det noen som har mye imot partiet. Så vi er jo nødt til å ta fram noen av de problematiske sidene for en kristen velger da. Nå når det nærmer seg valget. Så da tenker jeg, hvordan kan vi forsvare å stemme FAP som har i sitt prinsipprogram at de går inn for aktiv dødshjelp, og også har sagt ja til tvillingabort, som vi synes er helt grusomt bestialsk. Og i tillegg har de nå sagt nei til omskjæring, noe som gjør situasjonen for jøder i Norge veldig vanskelig. Hvordan kan du forsvare som kristen og representere FAP? Jeg tror at når vi som kristne går inn i partier, det gjør alle som går inn i partier, så vil du egentlig aldri finne et parti som er enig med deg i alle tingene. Så du har litt valg. Enten kan du være i et lite parti som du kanskje er enig med alltid, men det har ingen innflytelse. Du har ingen påvirkning på det som skjer. Ellers så kan du være et større parti der det er noen enkelte ting du er uenig i, men de kan du også jobbe for i partiet for å endre på. Og når det gjelder de sakene du nevner, aktiv dødshjelp, så vet jeg at fordi at det er stor motstand mot det i partiet også, så blir det ikke satt ut i praktisk politikk, noe som Siv Jensen også har sagt. Dette er ikke aktuell politikk for partiet, selv om det står i prinsipprogrammet. Når det gjelder dette omskjæringsvedtaket, som jeg er helt uenig i, som kom på landsmøtet nå i vår, så har jeg lyst til å si en ting, at det er ikke en antisemitisme som ligger bak det, men det var mer, hos de som framførte det, det var mer en prinsipiell ting, at man ikke skulle utføre dette på guttebarn som ikke kunne bestemme selv. Det var det som var, så det har jeg lyst til å si også, men jeg er likevel dypt uenig i det. Jeg mener at det griper sånn inn i den jødiske kulturen. Og derfor så er jeg veldig glad for at Siv Jensen har hatt møte med jødiske ledere og forklart at dette er ikke en politikk som vi kommer til å sette ut i livet og prioritere, for dette også i partiet er veldig omdiskutert. Og jeg er blant de som kommer til å jobbe for at dette ikke blir en politikk. Tvillingabort, så har vi det er også uenig i det, men det er fordi at vi også i vårt parti så har vi en bestemmelse som sier at i spørsmål som angår samvittighet,
så stiller man også den enkelte fritt. Og det synes jeg er veldig viktig, fordi at det å bli på en måte pålagt å mene noe som strider mot din samvittighet, det skal ikke noe menneske gjøre. Jeg kunne aldri stått og forsvart en del av disse vedtakene, for det ville stride mot min moralske overbevisning. Og når det gjelder abort, så har FRP går ikke inn for abort i sitt program, men man sier at man stiller representantene fritt, og jeg ville gått imot det. Hvis det hadde vært meg som hadde sittet i helsekomiteen og i stortingsgruppa, så ville jeg gått imot og stemt imot det. Og det kunne jeg gjøre med utgangspunkt i FRP sitt program. Vi ser i valgkampen så har plutselig kristne verdier, det er blitt en sånn stor, viktig greie. Tidligere så var det kanskje bare noen få enkeltpolitikere som tørde å snakke om det. Mm. Mens nå er det blitt litt dominerende faktisk i de fleste partier. Ja. Hva tror du som gjør at vi har fått en sånn bølge? Nei, for det første så synes jeg det er veldig positivt at vi endelig diskuterer litt mer enn bare skatteprosenter og sånne enkeltsaker, men at man faktisk har en litt grundig og god diskusjon på hva på våre verdier, hva skal vi bygge landet vårt på. Og det kan nok være mange er kanskje bekymret for utviklingen i landet vårt. Hvor er vi på vei hen, sånn verdimessig? Og kanskje særlig også i møte med mye av de kulturene som vi møter med, med innvandringen, som står for noe helt annet enn det som er våre grunnverdier. Og da er det jo flere ting man kan treffe ned i det. Vi må trekke fram vår kristne verdigrunnlag, og det er jo særlig viktig i skolen, at kristendommen skal ha en veldig sentral plass. Vi skal ha K-en tilbake i kristendomsfaget. Vi har jo sagt at vi skal ha julegudstjenester. Det skal ikke være noe som er opp til skolen, det skal arrangeres. Og så får det heller søke fritak de som ønsker det, men det skal være en mulighet for alle, for det er en del av vår kultur, vår kristne kulturarv. Også er det en del verdier som jeg mener også har et kristent opphav, men som mange i dag, altså det ligger i lovverket vårt, ytringsfrihet, trosfrihet, mange av disse tingene her. Mange som kommer hit har jo med seg kulturer hvor det på en måte er akseptert med tvangsekteskap, kjønnslemlestelse, der konvertering har strenge straffer, blasfemi og sånne ting, som er stikk i strid med det vi står for i vår kultur, og vi tror på friheten til å velge selv. Og den er det utrolig viktig at vi er tydelige og klare på. Når noen kommer hit og skal oppholde seg her, dette er våre verdier. Her er det frihet å velge sin religion. Hvis du går fra islam til kristendom, så er det full frihet å gjøre det her i vårt land, og det skal respekteres. Og hvis noen ikke respekterer det, så rammes de av lovverket og sanksjoner som ligger der. Sammen med tvangsekteskap, sammen med kjønnslemlestelse. Og derfor så har vi som parti vært veldig tydelige og klare på dette. Dette er vi kompromissløse på. Dette er ikke noe vi bare skal ha en dialog om og finne som minste felles multiplum. Dette er ukrenkelige rettigheter og ukrenkelige verdier som vårt samfunn er bygget på, og som andre som kommer hit må respektere, uansett hva de har med seg fra sine kulturer. Nå vet vi at KrF de har ikke vært så veldig positiv til å sende FRP i regjering igjen. Hvordan blir det mindre realistisk da for FRP å få en ny periode i regjering? Er dere avhengig av at Venstre kommer over sperregrensen? Nei, jeg tror nok at hvis det blir et borgerlig flertall med de fire partiene som har flertall nå, så er mitt klare utgangspunkt at da skal det være en borgerlig regjering. Og så får hvert enkelt parti definere om de vil være innenfor eller utenfor, og så får man forhandle om sakene slik som man gjorde sist gang. Jeg tror nok at KrF får jo definere på en måte hvor de står enn i dette her, men jeg tror det skal sitte langt innenfor de og gå bort fra et borgerlig flertall og sikre flertall for en annen type regjering med Arbeiderpartiet. For da har man plutselig tatt en kuvending verdimessig også. For det er en helt andre verdier som en rød-grønn regjering vil bygge på enn det en borgerlig regjering vil bygge på. Og så er det ikke tvil om at denne regjeringen har lykkes i veldig mye. Vi har snakket om innvandringspolitikken, men du kan også se på den økonomiske politikken, hvor vi fikk en økonomisk krise med at oljeprisen gikk rett ned, som var en stor utfordring. Nå er pilene på vei oppover, fordi at man har klart å omstille økonomien, legge til rette for at bedriftene satser på andre ting, finner nye markeder, ny teknologi, bruker kompetansen på en annen måte, og så er, nå er vi på vei opp igjen. Og da tror jeg det er veldig viktig at man fortsetter den kursen, og ikke sånn som en rød-grønn regjering som lover at de skal øke skattenivået. Arbeiderpartiet med 15 milliarder, og så skal du plusse på for Senterpartiet og Miljøpartiet, og vet ikke hvem som skal være med der, så blir det ganske formidable skatteøkninger. Og det bidrar i hvert fall ikke til økonomisk vekst, sånn som vi har hatt i den perioden nå. Så det er også en viktig ting som man må ta med seg når man skal vurdere hvilke regjeringsalternativer man skal ha fremover. Hvorfor skal folk stemme på FRP, og folk i Hordaland stemme på deg?
Nå har jeg allerede gitt noen gode grunner. Hvis du skal ta noen korte punkt. Ja, hva er det du brenner for? Hva er det du går til valgkamp på? Vi skal fortsatt ha en stram innvandringspolitikk. Vi skal ha kontroll på innvandringen, sånn som vi har hatt. Vi skal bevare de verdiene, som de kristne verdiene, og også de demokratiske verdiene som vårt samfunn er bygget på. Og være klinkende klare på det. Vi skal fortsette å legge til rette for vekst i næringslivet, vekst i arbeidsplasser, vekst i industrien, sånn som vi har gjort det nå. Og så skal vi fortsette å bygge veier. Sånn som denne regjeringen har rekordsatsing på samferdsel, og både jernbane og vei. Det ser vi her i Hordaland også. Hvis du kjører rundt her, så er det stadig rød lys, for du må vente på veiarbeiderne. Det kan være litt irriterende, men det er fordi at nå bygges det vei og vedlikeholdes det vei som det aldri har vært gjort før. Klarer dere det uten bompenger? Vi har ikke klart å fjerne alle bompengene, men det vi har klart, det er å senke andelen med bompengefinansiering. Nå er det jo mange nye prosjekter, og det er mye mer finansiert av statlige midler, sånn at bompengeandelen er gått ned. Og så er dette faktisk første året i år at bilistene får mer igjen for det de betaler inn, enn det de betaler ut. Sånn at bilistene er ikke lenger en melkeku for staten, men bilistene får tilbake for det de betaler inn i veier og samferdsel. Så der også har vi, det tror jeg alle har sett, Ketil Solvik-Olsen, som er en skikkelig Duracell-kanin når det gjelder å være rundt og få fart på prosjekter, så har det skjedd utrolig mye også på den fronten. Så kan jeg jo nevne det siste som vi er opptatt av, det er eldreomsorgen. Det er vi også veldig opptatt av. De som har bygget landet, de som har ytt og gitt hele livet, skal få en verdig og god omsorg på slutten av sitt liv. Og derfor så har vi blant annet fått til i denne perioden her en statlig finansieringsløsning, et forsøk på det. For vi mener jo at det å ha en god aldersomsorg er ikke noe som skal være opp til kommuneøkonomien sånn tilfeldigvis, men det skal være noe som går gjennom folketrygden, og som finansierer slik at alle er sikret den retten når de blir eldre. Og i tillegg til det, oppi alt dette her, så har vi klart å redusere skattene med 22 milliarder, og vi vil fortsette med det for folk flest. Og vi vil også fortsette å bygge landet og utvikle både helse- og skolevesenet og alle de tingene. Og så er kommuneøkonomien bedre enn noen gang også. Du må langt tilbake for å finne så god kommuneøkonomi. Så det er veldig lite å sette fingeren på her og si at dette har man ikke fått til. Man har fått til veldig mye. Og så ønsker vi å fortsette den gode trenden som er inne nå, og at ikke det kommer en rød-grønn regjering og skal begynne å reversere alt tilbake igjen til sånn som det var før. For det er jo det de er veldig opptatt av, at nå skal man liksom gå tilbake igjen til mye av det som var tidligere. Og vi har jo spøkt litt med det at da trenger man ikke en kommunal- og moderniseringsminister i en sånn regjering. Man må heller ha en kommunal- og reverseringsminister som skal skru det tilbake igjen sammen med Senterpartiet. Vi nevnte så vidt dette med omskjæringsvedtaket, men helt til slutt, hvordan ser programmet deres ut når det gjelder Israel? Vi er veldig positive til Israel, og vi har et vedtak fra vårt landsmøte også som sier vi anerkjenner Israel, anerkjenner Israels rett til å forsvare seg selv, og også knytter tettere handelsforbindelser. Jeg møtte Israels ambassadør for en stund siden og spurte han, hva er det viktigste Norge kan gjøre for Israel? Og svaret kom ganske kjapt. Det er mer, ikke terror eller samarbeid eller sånt, men det var mer samarbeid på olje og gass. Og det har denne regjeringen levert på når tidligere olje- og energiminister Tord Lien dro til Israel, tok med seg en del bedrifter, tok med seg akademikere og så videre, forskere, teknologi, for å knyte kontaktene med Israel og øke samarbeidet på akkurat. Og det er akkurat det Israel etterspør og ønsker. Og det tror jeg ikke man hadde fått til med en rød-grønn regjering som snakker om å boykotte Israel. Spennende, og vi er spent på å følge med hvordan det går frem mot valget. Vi ser at akkurat nå så går det bra med FRP, går oppover på meningsmålingene. Så det blir spennende om du kommer inn til høsten, Torkel Åmland. Takk for at du kom, og takk for at du så på. Nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. KrF-leder Knut Arild Hareide har hørt det samme som alle oss andre under dette valget, som er et kjempespennende og veldig tett valg som vi skal ha den 11. september. Han har hørt det samme som oss, nemlig at KrFs velgere vil at deres stemmer ikke skal gå til innsettelsen av Jonas Gahr Støre som statsminister og innsettelsen av Arbeiderpartiet i regjering. Tilbakemeldingene til KrFs tillitsvalgte er massiv. Internt i partiet ulmer det.
Og det er mange fortvilte KrF-representanter ute i velgerland som ber partiet på sine knær om å avklare spørsmålet om at en borgerlig regjering er resultatet uansett dersom det blir et borgerlig flertall. Hans Olav Syversen sa under debatten på Visjon Norge at KrF ville sørge for at Erna Solberg fortsetter som statsminister dersom det blir et ikke-sosialistisk flertall. Men partileder Knut Arild Hareide nekter å bekrefte dette. Han fastholder landsmøtevedtaket, som er partiets egentlige problem. Det åpner for å snu seg mot Arbeiderpartiet dersom man ikke blir enig med Høyre og Venstre om å danne regjering. Mye av KrF-strategi bygger på tall og velgerstudier. De forteller blant annet at de fleste av KrFs gjenværende velgere har lite til overs for Fremskrittspartiet. Derfor gjør Hareide Sylvi Listhaug til hovedmotstander. Tallene hans understøtter den strategien. Men når det gjelder forholdet mellom Jonas og Erna, så handler Hareide i striden med tallene og velgerstudiene. 6 av 10 KrF-velgere vil nemlig ha Erna. Bare 1 av 10 vil ha Jonas. Så hva er det som gjør at KrF er villig til å gamble både mot valgstudiene og mot de massive tilbakemeldingene fra KrFs egne tillitsvalgte som ferdes ute i felten og møter velgerne på stand og rundt omkring i disse dager? Vel, det er 2 teorier som hver for seg eller sammen kan forklare dette fenomenet. Det ene er at KrF ikke vil gi fra seg forhandlingsstyrke overfor Erna og Siv. Dersom KrF utsteder en borgerlig garanti som de gjorde ved forrige valg, har de lite å true med dersom de blå setter seg på bakbeina og ikke vil oppfølge Hareides regjeringsdrøm. Med AP-trusselen intakt kan han true seg inn i regjeringskontorene på bekostning av Fremskrittspartiet. Den andre teorien er at det er bakenforliggende krefter som vil dreie KrF i sosialistisk retning. Denne konspirasjonsteorien er ganske utbredt, og den er hverken bekreftet eller avkreftet. Den sier at KrFs politikk og veivalg ikke utformes i gjennomsiktige prosesser i media, på landsmøter eller i Stortinget, men at det finnes en skjult maktelite, der både tidligere statsminister Kjell Magne Bondevik og tidligere partileder Valgerd Svarstad Haugland inngår. De som støtter seg til denne, vil mene at det er i denne litt udefinerte kretsen den egentlige makten finnes i KrF. Og at Knut Arild Hareide, Hans Olav Syversen og andres makt er begrenset av hva som tillates av Bondevik og Svarstad Haugland og andre. Generalsekretær Hildre Frafjord Jonssons retur til norsk politikk forklares også med at hun er utvalgt av de samme, for å dreie partiet i denne retningen. Begge teoriene kan ha noe for seg. Den første er opplagt. KrF er et maktparti. De posisjonerer seg som best de kan for å få maktposisjoner. De vil ikke spille fra seg kortene til Siv og Erna. Når det gjelder den andre, er det hevet over tvil at Kjell Magne Bondevik og Valgerd Svarstad Haugland har politisk makt, og at de bruker den. Bondevik gikk av, så lovet han å ikke bli en syvende far i huset. Det løftet har han ikke holdt. Han er regelmessig fremme i den politiske debatten, tilsynelatende for å støtte Knut Arild Hareides valg. Men er det egentlig hans egne valg, målbåret av Hareide, han støtter? KrF er som regel rasjonelt og forklarlig. Partiet har sine fløyer, sin kultur og sine tradisjoner, og de forstås ut fra sin plassering i norsk politikk. Det skiller seg sånn sett ikke fra andre partier. Men ved dette valget har KrF brutt med det rasjonelle og brutt med sin egen politiske tradisjon, uten at det er helt opplagt hvorfor det har skjedd. Kanskje må vi vente på memoarene til Knut Arild Hareide før vi får vite det.